Punken redda norsk rock på en måte. Den var steindau. De sparket like I gang igjen. Det var energien I musikken, og så var det utrolig råskap og ærligheten I tekstene. Uten punken så hadde vi ikke hatt de fire store I norsk rock. Punken og de tidlige bandene sånn som Kjøtt, og de aller verste, gjorde jo også sånn at det var tillatt å synge på norsk. Det var jo helt uhørt det. Finn på, skriv på norsk. Egne tekster. Nei, dette går da virkelig ikke an dere. Noe av det som var spennende med punken var jo at man fikk en ny generasjon med tekstforfattere som var veldig preget av at de hadde lov til å gjøre og mene akkurat hva de ville. Før dette så hadde du jo norske tekster var... Det var sånn at du hadde internasjonale hit, Tie a Yellow Ribbon Around the Old Oak Tree. Så ble den oversatt til norsk, man setter en blomst I karmen til du går forbi, og så kommer det inn på norsktoppen fordi det var norsk tekst, ikke sant? Da sett en blomst I karmen til jeg går forbi. Det var mye av teksttradisjonen. Så hadde du selvfølgelig andre, du hadde Veslefrikk, og du hadde en del sånne band som også gjorde anstendig forsøk på å lage ordentlig. Men du hadde ikke et helt miljø hvor det var standard man skulle bruke. La oss gå tilbake til Polvu da, som var et norsk artrock med fløyte og synt. Og Jahn Teigen på vokal. Det var ingen som skjønte filla av hva de sang om, jeg tror ikke de skjønte selv. Man kunne ta I bruk sitt eget morsmål på en litt annen måte enn da, må jeg jo si, for eksempel frem fra glemselen tekstene. Ta disse blomster, jeg plukket til deg. Eller Arne Bendiksen sine. Blå ballong. En hatt og nese på, og den skal være blå. Nå vil jeg ikke leke med teitinger mer. Nå skal jeg sladre til pappa. Og mamma driver ord med Sanna på kontor. Det en orgel på gang nede trappa. Det at de sang på norsk var jo helt altavgjørende. For det også den der gjør det selv-attityden. Det vårt, det det her som gjelder, ikke sant? Og du kan ikke gjøre det på engelsk. Og så var det bare en åpning for å bare si ting rett ut, da. Liksom sånn, jeg hater deg, og sånn det, liksom. Fuck you, og dra til helvete, jeg orker ikke mer. Man kunne bruke litt banord, og man kunne uttrykke seg I litt andre metaforer enn det som hadde vært vanlig før. Teksten I punken har vel kanskje vært viktigere for meg enn mye av det som jeg har hørt på I ettertid. Man var så interessert I budskapet at alt ble lest. Jeg tror det var fordi man ikke prøvde lenger å skrive sånne fine tekster, at det ikke skulle nødvendigvis rime på den og den måten, eller være liksom poptekster eller viktige tekster. Det var mye mer tilbake til utgangspunktet, ditt eget språk, og ta det fra deg selv. Jeg tror det ligger en slags gjør-det-selv-mentalitet I det å liksom på en måte skrive norske tekster ut fra det virkelighetsbildet som de gjorde. For det var jo faktisk noe litt nytt å på en måte snakke så kanskje fra levra og så fra gata. Det var jo egentlig aldri gjort noe sånn I Norge. Kanskje Bjørnbo hadde skrevet noen ferdige artikler, liksom. Og det klart, altså, uten Jens Bjørnbo, ingen punk. Han var en dørhopper, liksom. Kjøtt spilte bra,
De hadde enormt bra låter, og så hadde de to gudsbenåda låtskrivere. Michael Krohn og Helge Gorder. Masse mordagsmyter til pressen, da han ble dømt. For noen uker siden var han et møll, i dag han berømt. Det var nesten norsk nyrock Lennon McCartney, holdt jeg på å si. Helge Gorder som liksom var påvirket av Rimbaud og den store poesien. Helge var en mer grublende fyr som grublet rundt i sivilisasjonens endringer. Atomkraft, elektrisitet, altså samfunnet forandret seg veldig fort den gangen. Det forandret seg fra et enkelt samfunn som vi vokste opp i til å bli et langt mer komplekst og langt mer rikere samfunn. Abort, atom, autonom, mikrohomo, kromosom, sadomaso, diskodata, dildodata, fabrikata. Og Michael som hadde den mer Iggy Ramones, Chuck Berry, Down to Earth, fyndige, treffsikre rockelyriken. I morgen skal jeg starte et nytt og bedre liv. I morgen skal jeg starte et nytt og bedre liv. Da drar jeg inn til Oslo og kjøper meg en kniv. I morgen skal jeg starte et nytt og bedre liv. Yeah, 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 yeah. Michael hadde den enestående evnen til bitende satire og naivistiske, utrolig skarpe observasjoner. Men det var kult, for du kjente deg igjen. De var geniale tekster, Michael Krohn kjøtt der, altså. Michael er jo en av den store forløperen til norske tekster i Norge, spør du meg. Sånn helt uten sidestykke. Enkle, bitende, satiriske ting, men fremført med et veldig bredt flir. Jeg vil bli som Jesus, den sang vi jo på barneskolen. Jeg vil bli som Jesus, gå i hvite klær. Med glorie rødt hue, så ser alle hvem jeg er. Man husker jo låtene, det ble jo allsangfester på konserter, og det gjelder jo de aller verste. Altså, folk samler seg rundt mikrofonen og kauker på rene hender. Det var det at disse bandene sang på norsk, da, ikke sant? Altså det aller verste, det var tekstene, og hos det aller verste hører man virkelig tekstene, ikke sant? Punken hadde jo egentlig en regel om at man ikke skulle skrive om kjærlighet, ikke sant? Det kan kanskje oppleves som litt tilgjort, og sånn, men du skal huske på at vi forut for dette hadde hatt 20 år med fryktelig klisset og romantisk popmusikk. Du fikk meg glad, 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 av min drøm. Jeg vil jo si at det er mye kjærlighet i punklåter. De ligger bare, det er ikke så eksplisitt bare. Noe av kjernen i punk er jo begjær, og et uttrykk for hva man vil ha. Sånn at de bløffer nok litt hvis de sier at det ikke er kjærlighet der. Våkner om natten av drømmer jeg ikke kan tro på. Det kan ikke gå, så jeg lar det gå. Vi beskjammer seg nå. Noen må formulere ens generasjons erfaringer, da. Og sånn at man kan vite at det er mulig å formulere det i det hele tatt, ikke sant, hvis du står utenfor. For hvis ikke, så tenker du ikke det. Hvis du vokser opp et sted, så er det bøker som ser ut sånn, og musikk som ser ut sånn. Og så tenker du at, ja, men det er ok, da må jeg dit, da. I stedet for å tenke at du er her, og det er det her som skal ut, ikke sant? Vi satt oss litt ned, da, og hadde et møte på om vi skulle synge på norsk eller engelsk. Det føltes bare mest naturlig å gjøre det på norsk, fordi at du synger jo stort sett for kameratene dine likevel. Kjartan dyrka fram et sånt knapt språk, nesten en slags, til tider en slags telegramstil. Føler meg rar i dag, blikket er liksom så svagt. Rundt med betongen grå, under med folka små. Jeg føler meg rar i dag, blikket er liksom så svagt. Rundt med betongen grå, under med folka små. Ting som lest på et ark er floskler, fremstår som stilige one-liners, og spesielt når Preple synger da. De fleste tekster mister jo liksom appellen hvis du fjerner musikken. Er ikke sant, du kan ha
betongjusterer tekstene jeg skrev var overhovedet ikke poetisk eller intelligent sånn sett, det var bare rett ut liksom. Betongjusteria, som nå andre bølgenbandet, de som på en måte har definert norsk hardcore på 80-tallet. Jeg pleier egentlig bare å si at jeg bare spilte noen Black Sabbath fire ganger så fort som Black Sabbath, og satt det sammen liksom på nytt. Det var jo litt interessant, for punken gikk jo i veldig mange musikalske retninger. Det var jo mange som fremdeles kjørte knallart på hardcore og veldig enkle, aggressiv musikk. Hardcore er litt mer ungdomlig. Det er kjapperift, det er ikke sånn tromming. Det er sånn. Jeg kom akkurat med begynnelsen av hardcore, jeg. Så jeg var liksom ikke noe sånn 77-punker, for da var jeg jo bare 8 år gammel. Men når jeg var 11-12 år, så var man, ble man hardcore-punker, da. I hardcore-punken så var det bare sånn du var. Du kunne ikke gå hjem og så skifte. Det var, man bare var som man var. Jeg synes det er et ganske stort skille mellom det som vi ser på slutten av 70-tallet og det som skjer fra 1980. Og da forsvinner også den tradisjonelle punken. Den blir splittet opp i enten en new wave eller postpunk eller masse forskjellig. Og hardcore blir da en av de sjangrene her, og den blir den politiske. Det gikk jævlig kjapt, og masse skriking og vræling, og umulig å få med seg hva det den här viktiga politiska texten handlar om. Det finns någon som är sån där sån ska punk spilles. Detta är alltså detta är punk och det som är utanför, det fick jag ha något av. La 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 la, liksom att torka jag inte. Och så har du de andra som är som då finner ut att punk handlar om att experimentera. Det var övergången till 1980-talet. Det i seg selv husker jeg var sånn veldig sånn symbol, for det var på en måte inngangen til futurismen. Det var jo framtiden, ikke sant? Og det var sånn veldig sånn mentalt sprang fra 70-tallet til 80-tallet. Plutselig kom det nye maskiner, nye musikkmaskiner, og det var en ganske viktig ting, det. Og når det kommer nye maskiner, så vil det alltid være noen som kaster seg over det. Det var jo at det var så enkelt. Det var så enkelt å spille. Du trengte ikke å lære deg å spille gitargrep en gang, ikke sant? Det var bare å trykke på en tangent. In dieser Stadt kenne ich mich aus. In dieser Stadt war ich mal zu Haus. Jeg har alltid vært på jakt etter kickene, da. Jeg er ikke så opptatt av å bare høre på favorittbandet mitt om og om igjen, men altså, hvis jeg kan finne noe som jeg ikke har hørt før, og det skjedde jo utrolig mye av i alle mulige retninger. Lysene blender, gatene tomme. Så jeg mener at de som forstod det var egentlig de som bare brukte det som en energi, da. Det å videre kreativitet. Den friheten med at det var så mye forskjellig, og at det ble prøvd så mye nytt, var en kjempestyrke. Hvilken venn vi har i Jesus, det vise mennesket Gud. Det var jo veldig bra for musikken sånn i ettertid, at du har noen plater der tidlig på 80-tallet som var sånn rent musikk. Forskningsfaglig, ikke ville sett på som punkrock, men som kom fra det miljøet og som bare fortsatte å utvikle seg utover på 80-tallet. I utgangspunktet tror jeg det svekket punkbevegelsen at den ble så fragmentert, men i etterkant kan du si at den kanskje overlevde nettopp på grunn av det. Denne nyveivstilen hvor man skulle plutselig ha en kul dress og se liksom, egentlig ganske skikkelig ut, men samtidig som man var litt sånn sprø på hodet. Men altså, de fleste av postpunkerne og sunt pop-bølgebander, de var jo gamle punkere hele gjengen. Musikk
dere ser på listene av hva som selger, så det til min mening forferdelig mye ræva musikk som selges i Norge. Og det jo ikke så rart når du tenker på all den sløve musikkpropagandaen som NRK sender ut. Det jo cornflakes-musikk, altså. Noen av de som solgte best på sånn tidlig på 80-tallet, det var jo Trond Granlund, Jon Eberson Group, sånn, men veldig flott, velprodusert, slick musikk. Når det var det plateselskapene så, det der går bra, de kan du selge 50 000, 100 000 av. Mens det som var litt mer i punkgata, det kunne man kanskje i beste fall hoppe på å selge 5 000 av. Første såkalte punksinger, Noregs punklag, Jahn Teigen, Herodes Falsk og Tom Mathisen, som da liksom tar God Save the Queen og synger Du er et svin, ikke sant? Du er et svin! Pass på kjeften din! I de tidligere opprørene da, så var musikkbransjen en del av det. Mens punken tok musikkbransjen på senga. De satt vel litt på gjæret i begynnelsen, og syntes vel at det var ganske amatørmessige greier som ikke hadde noe særlig salgspotensiale. Men det fantes ingen kanaler for denne musikken. Plateselskapene var ikke interessert. Det fantes ikke noen kringkaster som kunne gjøre det. Det var før internett, så spre musikken. For å spre musikken var nødt til å lage plater. Men når dere da gir ut plater på plastikk, gjør dere det billig da? Er det derfor dere gjør det selv? Det ganske billig. Vi har tre låter. Skal vi gå i studio? Det var jo det som var innstillingen. Det var ikke så nøye med kvaliteten på det. Det viktige var at det kom ut. De kom jo som perler på en snor, singlene der. Så det var en fantastisk periode. Og alle lagde jo plater. Spilte inn selv på dårlig utstyr, tok med seg og solgte på konserter, og så ble det spredt. Å liksom legge inn fem singler på nærmeste fotohandel eller bokkafé, hvis du var så heldig at den byen du bodde i hadde noe sånt da, så er det liksom sånn, så fikk du spredt dem litt, og så sa du, om vi kommer tilbake om et halvår, så hører vi hvor mange singler du har solgt. Jeg kjøpte jo alt som fantes av fanziner og singler og det som kom ut, for at alt bare det så shabby ut, så var det jo helt fantastisk. Hvorfor har dere startet Sado Records? Jo, det var for å prøve å være en motvekt til de store plateselskapene og gi ut alternativ norsk musikk. Hvis Bobby Jar fikk tilbud fra Arne Bendiksen eller et annet stort selskap, hva vil dere si da? Det er godt å si, altså, vi regner aldri med å få det, så det har vi ikke tenkt over noe særlig enda. De signerte vel de mest spiselige av de norske artistene som kom. Og så har dere gått til et etablert plateselskap i motsetning til veldig mange av de nye norske rockebandene. Er dere ikke redde for å miste kontrollen på produktene deres? Ja, nei, kreden sank betraktelig når vi kom inn under Arne Bendiksens vinger. Ja, det skal være sikkert. Det var langt under vår verdighet, liksom, å ha noe med et plateselskap å gjøre. Jeg har lyst til å bli solgt som en eller annen dusinvare, bli lansert som en eller annen blant masse andre. Kassettene var jævla billige, så det var mulig å kopiere opp etter hvert som etterspørselen kom. Så når du ga ut en single, så måtte du velge om du skulle presse 500 000 X. Fordi det kostet så mye å sette i gang. Det var et helt annet nivå av hva du kunne få til på egen hånd, uten å ta hensyn til at andre skulle like musikken i utgangspunktet og betale for den. Deep down south in Dixie. Nye takter som var kanskje den viktigste musikkavisen på det tidspunktet, også innførte en egen kassettliste, som var en slags seier for kassettbevegelsen, at man ble tatt på alvor. Kassettbevegelsen ble veldig svær, da. Og en sånn solid alternativbevegelse. Vi gikk liksom i kompaniskap om å finansiere en kassettutgivelse, da. De tingene der er jo hyggelig viktige for at den i det hele tatt orker å holde på som musiker. Det at du kan få gitt ut ting, spilt inn ting, hørt på deg selv, gitt det ut, vært litt stolt av det og sånn. Og det tror jeg er sånn en veldig, veldig viktig ting som punken har tilført. Det var masse band som eksperimentelle band som kom opp på den tiden, som ga ut på kassetter. Menneskene på broen. Og som fikk masse spilljobber bare på grunnlag av de kassettutgivelsene, også i utlandet. Geir Jensen
han fikk låne en synt, jeg hadde en trommemaskin og en synt, og så begynte vi å jobbe litt sammen. Brukte kassettspiller som sampler, tok opp ting og spolte tilbake og slapp det inn, og vi jobbet på gutterommet liksom. Og etter hvert så spilte Geir masse inn nye ting på hybelen sin. Og da var jo jeg innom ganske ofte, så ble jeg med på en del ting. Og det endte vel i utgivelsen hans fra midten av 80-tallet og sånt. Så etablerte vel Libel Kanto rett etterpå det. Steinar Albrigtsen for eksempel tidlig ute med å gi ut, selv om det ble jo aldri tatt med i hans offisielle diskografi senere. Altså første gang jeg hørte Jokke var jo på kassett, intro-kassetten. Det var to jokkelåter som bare lyste ut for meg. De beste sigarettene var dem som er røyka i smug. Og de beste knullene var dem som bare var jul. Tror du ikke Jokke og Valentinen hadde blitt det de ble? Uten den punk-greia. Utrolig spennende band og noe helt nytt. Som for meg føltes som en naturlig følge av punken. Det med at man ikke trenger å stemme gitaren. Du trenger ikke se pen ut, eller ha høyhæla sko, eller noe. Du kan bare komme med din skjetne t-skjorte og sure gitar. Bare der det løs, og det greit. Alt jeg tenker på er vær og vinn og mat, hva blir det i et dag? Alt kan repeteres. Alt kan beledes. Alt kan repeteres. At det var noe stort der, det var på en måte ikke til å ta feil av. Og så sang han jo om akkurat det han opplevde hele tiden. Så Joachim, du er ekte vare. Han greide å gjøre det veldig få forfattere og poeter gjør, og det er å se seg selv utenfra, skrive om seg selv med et blikk som var utenfra, med et hjerte som banka innenfra. Junker Valentinerne digger var i fært. Til og med fatteren digger dem. Det er helt utenkelig å tenke liksom, de fire store uten punken, liksom. Ja! Laga Rockers var jo Norges største band i mange, mange år. I hvert fall for en generasjon, da. Og det var jo grunnlagt i alle sine røtter i kjøtt. Michael ønsket å spille nett på jorda kraftfull garasjerock. Det var ikke tvil om at han fant det han ville drive med der. Så bra som det ble så fort. Nei, men Michael fortjener å ha ganske godt, ja, statslønn, han vet det. Han har gjort så mye bra, synes jeg. Ja, for faen. Muligheten av en sånn type band skulle liksom bli Norges største rockeband, det var helt, helt, helt usannsynlig. Altså. De tok videre noe basisuttrykket samtidig som de gjorde det mye mer komplekst. En sceneopptreden som Preple hadde, som jo var hentet mer fra punken enn noe annet vi hadde sett av en norsk vokalist. Den gangen når vi begynte med det her, så hadde vi selvfølgelig en drøm om det. At vi kunne leve av det, eller altså, at dette var noe vi kunne gjøre med. Det var jeg som trodde egentlig på det. Altså, vi var de som ble mest overrasket. Alle når Splitter Pine her plutselig ble alle mann seg i 89. Jeg ble veldig overrasket at noen betalte meg for å spille, for det hadde jeg stort sett betalt for å få lov å gjøre. Men en del meldte jeg selvfølgelig ut etter Splitter Pine, for det ble allmannsi, og det var jo ikke folk interessert å være med på. Det var masse folk som ble sur inni 80 av de gamle fansen. De mente at vi hadde sell-out og kommers og sånt. Men det handler om at man kommer fra verden med at ja, det skal være bare 20 stykker som vet om det bandet. Noe hadde virkelig skjedd i løpet av 80-tallet. Og publikum var blitt 3, 4, 5 ganger så stort. Og jeg synes det var helt herlig. Jeg synes det var kjempemoro at faktisk norske band fikk endelig et bredere nedslagsfelt da, enn bare rockeklubbene. Baby,
Til Lillås kom, husker jeg, når jeg gikk på gymnasiet, og jeg husker hvor utrolig hardt det slo på mange, hvor store, fort de ble store da, hvilken appell de hadde. Det var som om det var noe som hadde manglet, ikke sant, som plutselig kom, som alle ville ha det. Og jeg kan faktisk si at Oslo Rockeklubb spilte en liten rolle. Altså, det var et sted hvor man kunne komme og spille, og De Lillos hadde jo sin første spilljobb på Oslo Rockeklubb. Da ringte jeg til Bitten og sa at vi kan godt hete De Lillos. Vi kan sikkert finne på noe bedre navn. Senere, jeg klarer ikke å finne på noe bedre navn. Og først skrev jeg, tenkte jeg THE, Lillos, og så kom jeg på at det teit å synge på norsk. Og man må bare skrive det sånn som man sier det. Og det er, altså, åh, depress, De Lillos. Kult. Lars-Erik Stenberg i, og De Lillos, så var jo de en sånn morsom del av punken som viste at det, altså ikke del av punken, men som kommer ut av punken, men som viser at den alternative musikkbevegelsen i Oslo på slutten av 70-tallet og 80-tallet kunne romme så mye også. Det kunne romme gutter med naive tekster, med dressjakke fra Frogner. De er kompromissløse på en eller annen sinnssyk måte, ikke sant? Det er bare han som kunne ha gjort det, og han gjør det, og det her er mitt, liksom. Det er litt, altså, i attityden finnes det jo det. De gjør det, det er bare et helt annet type uttrykk, da. Stakkars, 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 lille stor. Så jeg tror Lars Lillo Stønneberg og Joachim Nielsen er såpass talentfulle mennesker at de hadde nok sannsynligvis boblet opp på en eller annen måte, det vet ikke jeg. Men det er klart at det gjorde det lettere for dem, det er jeg ganske sikker på. Selv om ikke de relaterte direkte til punken. De eksisterer jo ikke i vakuum, så de er jo på en måte kommet fra den der gryta der, da, hvor plutselig alt var lov. Ikke sant? At mulighetene lå til rette for uflinke mennesker som hadde likevel en original idé og en vilje og en attityde, det er helt klart at det som skjedde innenfor punk og rock på den tiden der var, muliggjorde det. Publikum blir vant til mer og mer brutal musikk utover på 80-tallet og enda mer utover på 90-tallet også. Så hva som er mainstream, det forflytter seg også da. Punken ble et skille. Det ga en forståelse av at nå skjer det noe nytt. Og det tror jeg ga folk også en større toleranse for å høre på nye ting. Og at det var en buss rundt det. Man hadde lyst til å være med på det. Man hadde lyst til å følge med på det. Og at det var et sånn direkte vannskille mellom gammel og ny tid. Sakte.